start 150, krøn 80. 5 venstre minus. 100. Lite krøn 50, 4 venstre til lite krøn 150. 5 høyre minus over krøn. 5 venstre. 50, 4 høyre minus, varning stein inne, lite krøn, 3 venstre minus. 100 til hopp, 80, krøn 40, 4 høyre over krøn, stein inne, 100. Krøn 80, over krøn, 4 venstre pluss, 60. 5 høyre over krøn, 60, krøn 300. 4 venstre minus, 300. 4 venstre minus her. 300. Varning, 2 høyre minus over krøn, stein inner. 80. 2 venstre pluss, den åpner over krøn og kniper. 60. 5 høyre. 30. 5 venstre til 2 høyre. I veidelet, stein inner. Til 6 høyre over krøn. 60, 3 venstre minus. 200. 6 høyre over krøn. 20, 4 venstre pluss. Stein inner. 30, 3 høyre. Kings, 300 over krøn. Høyre over krøn, 80, varning, lite krøn, omgående, 2 høyre, stein inner, 60, 4 venstre minus over krøn, i 5 høyre minus, til 2 venstre som kniper, 30, krøn, 2 høyre, stein inner, den kniper, 4 venstre pluss over krøn, til varning, 2 venstre pluss, forbi veidelet, smalt, til 4 høyre minus, 80, 4 venstre over krøn, til krøn, 3 høyre, stein inner. 4 venstre. 4 høyre pluss, 50. Varning, 3 høyre som kniper. Omgående 2 venstre minus over krøn. 30, 2 venstre minus. 80. 4 høyre pluss. 120 over krøn. 4 høyre pluss her. 120 over krøn. 4 venstre minus over hopp, stein inner. 4 venstre. 4 venstre, 4 høyre, stein inner. 60. Varning, 3 høyre minus over krøn. Forbi veidelet over krøn. 40, 4 høyre, stein inner. 40. Krøn, i 4 høyre minus til 3 venstre minus. 40. 2 venstre pluss forbi veidelet. Varning, stein inner, kings 180. 3 høyre minus over krøn. 250. 5 høyre over krøn. 6 venstre. 100. Varning, 4 venstre pluss, stein inner til 3 høyre, stein inner, den kniper. Til 4 venstre minus, 5 høyre minus over krøn. 4 venstre minus, gjentar 5 høyre over krøn, 100. 6 høyre til 4 venstre som kniper over krøn. 5 høyre minus, 50, 3 høyre pluss, stein inner, 3 høyre pluss her, stein inner, til 4 venstre pluss, den åpner den lang, og kniper til 2. 5 høyre, til 3 høyre pluss over krøn, 5 venstre minus, 40, 4 venstre pluss, 40, 4 venstre pluss her, 40, 2 høyre pluss, stein inner, den kniper til minus og halvlang. 42 venstre minus, til 4 høyre minus, til 2 venstre, stein inner. 60, 2 høyre, stein inner, den kniper, til 2 venstre pluss som kniper, til 2 høyre minus, stein inner, den kniper. 60, 4 høyre, til 2 venstre pluss, stein inner. 50,
4 høyre minus. 3 venstre, den åpner over krønn forbi veidelet. Til 5 høyre minus. 5 venstre. 5 høyre, 200. 5 venstre, minus. 4 høyre pluss. Til 4 venstre. Til 6 venstre over krønn. 6 venstre over krønn her. Til 6 venstre. 80, 4 høyre. 60. 4 venstre pluss over krønn. Den kniper noe. 4 høyre. Til 4 venstre. 50. 5 høyre. Den er halvlang og kryper over lite krønn. Til 3 venstre pluss stein inner. 3 venstre pluss stein inner. 4 høyre minus. Stein inner. 80. 2 høyre pluss. 4 venstre. 6 høyre. 60. 5 venstre minus. Til 4 høyre pluss. Til 3 venstre minus. Den er halvlang over krønn. 50. Varning 4 høyre minus. Kort hårnål venstre i veidelet. Hinder inner. 100. 4 venstre pluss over krønn. 50. 5 venstre over krønn. 100. Krønn ned 120. 3 venstre pluss. Stein inner, den er lang. Til 4 høyre minus over krønn. 180. 4 høyre minus over krønn her. 180. 4 venstre. Minus. Til 5 venstre minus over lite krønn. 50. 3 høyre minus over lite krønn. Den er halvlang. 120. 5 venstre. 80. 6 høyre over lite krønn. Til 6 venstre. 120. 5 venstre minus over smal bro. Den kniper til 4 forbi låve. Til 5 høyre. 80. 2 høyre. Stein inner. 6 høyre. 60. 3 venstre pluss. 100. Varning. 6 høyre over lite krønn. Åpen. 1 venstre i veidelet. Stein inner. Til 4 venstre. 40. 3 høyre. Stein inner. Til 4 venstre pluss stein inner. 60. 3 høyre minus. Den åpner over krønn og halvlang. 50. 3 høyre minus over krønn. Krønn 50. 5 høyre minus. Krønn 5 venstre. Minus. 60. 2 venstre stein inner. Til 5 høyre minus. Den er lang og stein inner. Varen dobbeltvarning, den kniper til 2 minus over bru, eller før bru. 5 venstre, 80, 4 venstre over krønn, til 4 høyre pluss, stein inner, den kniper over krønn. 3 venstre forbi veidelet, stein inner. Til 4 høyre, 50, 2 venstre over krønn, den er halvlang. 80, 5 høyre over krønn. Den kniper noe. 6 venstre. 64 venstre over krønn. 54 høyre pluss. 100. 3 venstre minus over krønn. Den åpner til 2 høyre minus. Stein inner. Den kniper noe. Det er smalt. 40. 2 venstre pluss over krønn. Til 3 venstre over krønn. Den kniper til 2. Stein inner. 4 høyre minus. Stein inner til 2 høyre pluss. Den er halvlang og kniper. Til 3 venstre pluss. Krøn 4 høyre. Stein inner til 4 venstre. Lite krøn 5 høyre. Til 4 venstre pluss. Til 4 høyre. Den kniper til 3 forbi veidelet. Stein inner. 50. 4 høyre. 3 venstre minus.
til 4 høyre, den halvlang. Til 2 venstre pluss. Stein inner. 50 forbi veidele. 6 høyre over krøn. 64 høyre pluss. Til 5 venstre minus. Til 4 høyre. Stein inner. 2 venstre pluss. Stein inner. 5 høyre over krøn. 43 høyre minus over krøn. 2 venstre pluss over krøn. 82 høyre pluss. Den åpner og kniper noe. 60. 4 høyre pluss til 3 venstre minus som kniper. 80. 3 venstre minus over krøn. Forbi mål. 4 høyre pluss over krøn. Ned 2 venstre minus til stopp.